Du har jo levd i faktisk i 10 år, og innovert Iggese Ribar i 8 av de 10 årene. Er det en bestemt periode du vil trekke frem som var preget av mye innovasjon? Ja, den perioden som jeg minnes med størst glede, det var årene efter krigen. Da var det spørsmålet om å bygge opp et utarmet land. Og alt vi startet med, det lykkes vi med. Det var lett å starte, for det var mangel på alt. Men det som da skjedde for å kunne klare å bygge det opp, det var at vi måtte hele tiden skape det selv. Da var det ikke maskiner, vi måtte bygge maskinene selv når vi bygget industri. Og det som også var interessant, at kunnskapsnivået var jo lite. De fleste arbeidstakerne våre hadde folkeskole. De gikk hjem og leste kjemi selv for å kunne klare å finne de beste løsningene. Så det var jo de rent formelle tingene. Men det som var viktig, det var den fellesskapsfølelsen og begeistringen, pågangsmotet, og skulle bygge landet. Det samholdet var helt unikt. Og det er det jeg tenker tilbake på de 10 årene efter krigen. Så kriser, du har vært igjennom mange kriser, og kriser er også på en måte en driver til innovasjon. Ja, jeg må si det slik at vårt firma, som nå er over 140 år, ville ikke ha overlevet uten kriser. Det har tvunget oss til å tenke nytt hele tiden, og ikke være fornøyd med sånn som det er. For vi sa at det er alltid en bedre metode, og vi måtte hele tiden finne på nye ting, og aldri slå oss til ro med sånn som det var. Den gangen hadde dere lite. I dag har vi enorme ressurser til å innovere og utvikle. Men vi er jo i en krise nå også. Er det noen paralleller? Ja, det er jo paralleller i den forstand at kriser fører til at det oppstår nye behov, og nye oppgaver må løses, og det fører til at man må være kreativ. Og da er det greit å minnes det gamle ordet at nød lærer naken kvinne å spinne. Det var rett og slett nødvendig for å overleve, men det er kanskje en forskjell, og det er dynamikken i samfunnet er i dag så enormt at man ikke hele tiden kan tro at man har funnet en varig løsning. Man må hele tiden finne på nye ting, fordi at utviklingen går videre. Det er interessant, den rastløsheten som du alltid har hatt. Vi må videre, vi skal ikke slappe av. Vi fant hele tiden ut at vi måtte stadig finne på noe nytt, aldri slå oss til ro. Og min bestefar, som jeg har lært veldig mye av, han sa det, pass på å være 10 minutter før de andre, da blir det en suksess. Så dagens bedrifter, de må omstille seg raskere og raskere. Men hva vil du si til de som er gründere i dag og starter en ny bedrift? Jeg har jo snakket med veldig mange gründere gjennom mitt langt liv, og stort sett så er det en ting som man undervurderer, og det er kapitalbehovet til å begynne med. Fordi at pengene kommer alltid senere inn enn det man tror. Slik at man må ha noen reserver i bakhånd, slik at man kan klare de første par krevende årene. Det er ganske vesentlig, men det er jo selvfølgelig annerledes for etablerte bedrifter enn for gründere. Og da må man hele tiden som etablert, når man kommer inn i krisetider, så må man se hva gjør man nå. Og da er det noen grep man kan gjøre. Det ene er å fjerne oppgaver som andre kan gjøre bedre. Og det andre er hele tiden å se hvor er jeg best? Hvor har jeg bedre forutsetninger enn andre til å gjøre det bra? Og så er det å lete efter samarbeidspartnere
eller de som er like interessert i som jeg selv til at dette skal lykkes. Og så ikke minst vurdere hvem som er ens konkurrenter, og hvordan har man mulighet for å kunne bli vellykket i forhold til de andre som er i samme bransje. Til slutt, Christian, er det en av GC Rimas 10 leveregler du vil trekke frem for dagens gründere? Ja, det tror jeg må være prøve alt og beholde det beste.